Velkommen skal du være hit til Belgia. I dag så befinner jeg meg i Brussel, og jeg står foran messehallen her hvor Buzzworld 2023 arrangeres. Og jeg tenkte å ta meg en tur innenfor dørene her. Kanskje vi finner noen spennende nordmenn, og så hører vi hva de har å si om Buzzworld. Det har jo ikke vært arrangert her på 4 år på grunn av pandemien, men endelig vi tilbake. Hjertelig velkommen til Belgia, og velkommen til Buzzworld. Pål Fredre Vem fra ATB i Trøndelag. Vi på Buzzworld egentlig mest for å få litt oversikt over hva som rører seg rundt hos bussprodusenter. Hva det jobbes med, hva det satses på, og hva vi på sikt kan stille krav om og ikke bør stille krav om. Gårsdagen gikk i stor grad med til et førersikkerhetsseminar av Ruter og kollektivtrafikkforeninger med flere. Det var interessant. Det er en problemstilling jeg selv ikke har jobbet mye med, men som vi ser er veldig viktig, både for oss fordi det er veldig, veldig kjedelig når det skjer noe, og det har skjedd litt for ofte de siste årene. Og ikke minst fordi vi som alle andre kollektivselskapene har utfordringer på sjåførrekrutteringssiden. Og da ser vi det at det tilbyr trygt og godt arbeidsmiljø for sjåførene er en veldig, veldig viktig del også av rekrutteringsarbeidet. Og så er det sånn timingmessig så passer det godt for oss også nå. Nå er vi i veldig tidlig fase av flere større kontraktsreguleringer. Så nå har vi muligheten til å både kravstille og til å påvirke hvilken retning vi mener ting bør gå i der. Vi er rundt for å se på busser og se på hva som er under utvikling, kanskje særlig på elbuss-siden. Hva ulike produsentene ser at de vil klare å kunne levere til 2028-2029. Så har vi også vært ganske mye rundt og sett på biogass, hvilke produsenter som satser på biogass, hvordan industrien ser på fremtiden for biogass. Trøndelag er et veldig stort fylke, veldig lange avstander, vi har vinter, vi har veldig mye sånt. Så det har vi en tro på at også biogass vil kunne være et viktig alternativ fremover. Men skal vi kunne kjøpe det og skal vi kunne bruke det, så er vi helt avhengig av at det produseres og at industrien også er med på den biten. Jeg heter Torbjørn Johansen og kommer fra Bussring, daglig leder i Bussring. Vi er invitert ut av MAN til bussmessa. Og her er jo veldig mye nyheter å se. Det er veldig mye ny teknologi, både på el og også på hydrogen, som begynner å bli interessant etter hvert. Tenker vel at kanskje hydrogen er det som kommer til å bli fremtiden etter hvert. Utviklingen går jo sin gang, og den går veldig, veldig raskt. Så det skal være interessant å følge med på utviklingen av hydrogensiden. Vi har fått 4 nye MAN hittil i år, og vi venter også 2 nye MAN-busser rett over nyåret. Vi er veldig godt fornøyd med MAN-bussene. De har fungert veldig, veldig bra, så de er absolutt opp til forventningen vår. Dagfinn Heitmann fra Iveco Buss her. Ansvar for salg i Norge, Finland. Jeg hører til det nordiske markedet. Vi er her på Buzzworld i Brussel. Etter 4 år så er det på tide at vi kommer i gang igjen. Det har vært fantastisk spennende å se på konkurrenter, se hva som foregår i markedet, og så har vi jo mye nytt selv som er på banen. Vi har blant annet en elektrisk minibuss, 22 seter, 16-22 seter, 100% bygd på Iveco, med det vil si, med garantier og gjenkjøp og service- og likeholdsavtaler. Ja, det blir nye fronten på vår Crossway som vi har solgt mye av i Norden. Og den kommer nå med ADAS og helt ny facelift, elektrisk. 12 og 13 meter, klasse 1, og etter hvert også klasse 2 elektrisk. På cirka 490 kW. Du kan velge da om du vil ha 5 eller 7 batterier.
Så har vi jo også i tillegg en hydrogenbuss som står her, det er jo fremtiden og for noen markeder. Vi har også våre elektriske lavgulvsbusser som er bygd i Frankrike, type Haulies Iveco, vi har levert noen av i Norge også. Det er jo stort sett det vi har å vise frem her. Vi har hatt noen fantastiske dager og masse gode kunder som har vært innom og vært nysgjerrig på det vi har å tilby. Vi sier tusen takk inntil videre fra Buzzworld i Brussel. Glenn Gaas, leder for flåte og infrastruktur i Unibuss. Jobber med busser, bussanlegg og ladeinfrastruktur for busser. Ja, vi har forsøkt å få et godt overblikk over hva som er av busser. Også ladeinfrastruktur og systemene rundt bussen egentlig, som er ganske essensielt da, når vi skal investere mer og mer i elektrisk bussmateriell. Som forventet så er de aller fleste tilbydere at de leverer godt med elektriske produkter i bybussegmentet. Og så ser vi at i alle fall de aller fleste europeiske produsentene, de henger litt etter de kinesiske produsentene når det kommer til coach-segmentet og mer langdistansebusser. Nå har vi vært gjennom en stor prosess med innfasing av 183 elektriske busser på lokasjonene Stubbru og Alnabru. Og så kom vi da med åpning av Brubakk og kontrakten som starter der 10. desember med busser fra Amman. Både 12 meter og 18 meter busser og med ladeinfrastruktur fra Heliox. Det er i alle fall, man kan si at det er komplekst. Det er mye som skal jobbe sammen, både med busser og infrastruktur og systemer rundt bussene. Så vi ser at det skal hardt arbeid til for å få alle systemene til å jobbe godt sammen, både personell og infrastruktur og busser. Så det er mer krevende enn tidlig når vi satte i drift større flåter med dieselbusser, men desto mer gøy, og vi ser at på tross av utfordrende starter så får vi ting til å stabilisere seg og at vi klarer egentlig å opprettholde den samme regulariteten som vi har på mer konvensjonell drift, også på elektrisk bussdrift. Stian Stensland Haugaland Buss med Man på messa for å se på busser og litt forskjellig. Ganske mye nytt som kom. Så koser oss veldig. Vi har 7 busser. Vi har 4 Lions Coach og 2 langrutebusser. En Intercity fra Mann, og så har vi inn i en ny bestilling. Hovedsakelig består av skolekjøring og turkjøring. Ja, som er det vi driver med. Faste ruter og faste kunder for det meste. Nye dashbordet var veldig bra. Litt synd at vi fikk 2 nye busser levert nå i august og ikke fikk det. Men det så veldig romslikt ut, så det må nok bli noen flere busser for å få det, tenker jeg. Tusen takk for at du så filmen her i dag, og om du liker det du ser, så klikk på knappen her nede. Den heter abonner, og da får du med deg alt som skjer på Bussmagasinet sine sider i fremtiden. Vi ses i en annen plass, kanskje i en annen buss. Ha en god dag.